Da er vi i gang. Det er Bærum som ender med ball. Her har vi McCarthy på toppen. Hun kommer nok til å ha mye ball i dag, Julie McCarthy. Det kommer også Shiba Amadi til å ha. Det er en sterk drive av Shiba. Legger opp i to poeng og blir også feilet av Julie Wilborn. Og da skal hun skyte et straffeskudd. Setter også det, Shiba, og dermed så leder Bærum 3-0. Her har vi returmaskinen Ingrid Selvik. Ja, lekker passning. Bra weak side block fra Taitu på Wilborn. Wilborn som har flyttet til Trondheim for å begynne på forstudier er det til. Men kommer til å spille det hun kan for dette Askelaget. Her har vi Selvik, en treer. Nei, den blir for skjev. Der er Winter og plukker retur. Shiba med ball. Finner McCarthy. Det er en morsom duell vi må se opp for. McCarthy mot Selvik. Der er McCarthy, plukker retur og 5-0 til Bærum tidlig, et minutt spilt. Pollestad. Nei, den er alt for hard og for skjev. Men Asker som får ballen etter bra jobbing på offensiv glass av Ingrid Selvik. Wilborn, lang toer. Det er ikke i nærheten. Wilborn litt seig start. Med to bom og en feil. Bra drive av Fields. Blir feilet. Skal skyte to. Der er det Follestad Johansen som får feilen. Hedvig Follestad Johansen som skyter to skudd. Her, god åpning av Bærum. Første til Fields swishes. Bra oppmøte på tribunen i dag også. Blant annet Trond Haugen. Robert McCarthy, som vet å lage litt liv på tribunen. Vi har assistenttrener for Bærum og Asker spiller, Jonathan Merlum. Her har vi Selvik, gir til Skorpen. Wilborn har kjempeblokk av McCarthy. Den kan Bærum sette fart. Fields bommer. Og der blir det en feil. Ingvild Gjørstad som feiler Taitur. Og da tar Asker en tidlig timeout. Vi er straks tilbake. Robert McCarthy lager bra liv på tribunen. Altid moro å ha han på plass. Taitu lurer inn den første. Ja, Asker ikke skårer enda, altså. Ikke enda noen poeng. Bra jobb hjem av Selvik.
Tid på Spencer Carter. Går den opp i? Nei. Sterk tur av Titer og 11-0. Nei, ikke poeng enda, Wilborn. Nei, der møter hun sin overmann i McCarthy. God returjobb. Bra hender av Follestad nå da. 2 mot 1. Skorpen. Nei, vil seg ikke for Asker. Redder den, men bare til en svartkledd. Får en passning, men nei. Deilig no-look-passning, men litt mye Hawaii ut på her nå. Fin ball, der da Wilborn, kort toer, nei, dette begynner å hope seg opp nå for Asker med bare bom. Stil, der da, Ingvild Gjørstad, nå må den sitte, ja. Ja, der er Shiba på spasertur. Skjønner ikke at hun blir avblåst, men blir også da etter det bytta ut. God åpning av Shiba. Denne personlige treneren som spilte i Høybrotten i fjor. Se om de to poeng til Gjørstad kan få Asker litt i gang her. Nei, den alt for kort. Det var skutt fra Jørgen Skørpen som ikke blokket seg nå. Da er det ball til Bærum. Bærum ball, den var veldig kort fra Skorpen. Her blir McCarthy avblåst på skritt. Og nå savner Ola Knudsen litt tempo-futt hos sine spillere. Selvik som senker treeren, bra gjort av den kraftfulle senteren, som er, som tidligere nevnt, et monster på offensiv og defensiv retur, og som også kan skyte trepoengere. Her er vi tighter, Gjørstad, med tett defense, men der blir tighter avblåst for skritt, før hun får lagt opp i de poengene. Og da vil Ola Graven Knudsen ha en timeout.
Da er vi i gang igjen. Selvik, toeren misser på den i det Karianne Sørby har kommet inn, sammen med Kristine Nygården. Ah, fine pull-up toer fra Astaya Taitur. Kampens første feil til medaljen går til nummer 8, Stacey Taitur. Skutt. Winter finner Østerbø som ikke skyter. Hva med Fields her? Fin move, floater. Nei, den blir for hard. Der er det åpent, og der ligger det to nye poeng oppi. Nygården, hei. Kristine Nygården blir feilet i det. Også Nina Nygården er inne. 33, Julie McCarthy og Kristine Nygården skyter to skudd, og det er Pitte Bærer. Inn kom ut på nummer 25, Josefin Winter. Ut med Josefin Winter og inn med Eirin Holm. 2002-modellen, moro. Søsteren til Philip Øverli, som også er et stort talent. Kjære til Philip Øverli, selvfølgelig. Ja, en av to. Inn med Hedvig Follestad Johansen. To, 21 av perioden. God jobb defensivt av Kristine Nygården. Ja, god nesten stil fra samme spilleren. Treer, Taitur. Nei, den har dårlig retning. Hedvig Follestad Johansen fra tre. Nei, den er litt for lang. Aha. Kjempejobb av Selvik, men hun er ute av banen. Ja, blokk fra Kristine Nygården. God jobb av 1995-modellen i det det skal. Det er Askers ball, og så bytte. Inn med 21 Alva Julsrud, og ut med 3 Ingrid Selvik. Det er captain, som nå har holdt det gående i mange år, og er veldig viktig for dette Askelaget. Sørby prøver å finne Follestad Johansen. Der er det en feil på Nygården. Så ut som den var grei, den. Da er de fire lag her. Nok et spillebytte inn med 12 Edel Sofie Øverli. Unnskyld, Holm er selvfølgelig ikke i familie med Øverli. Trekker jeg tilbake, fortsatt skjære at Philip Øverli, men det er jo da, ja, vi tar med oss denne først, Julsrud. Ah, en 1-1, sterkt av Alva Julsrud, klarer å lure opp i den ballen. Det er selvfølgelig 12, Edel Sofie Øverli, som er i familie med Philip. Så den trekker jeg langt tilbake. Setter ikke straffekastet, Julsrud. Ja, også god jobb. Det er Askers ball, kjempejobb av Kristine Nygården. Ja,
Da er Julsrud kommet godt i gang. Feil på hver spiller nummer 12. Edith Sørlig. Edith Sofie Øvrig. Og Alva Julsrud skyter 2 skudd. Den er for hard. Så god, og bare med lang vei. Øvste med fra hjørnet. Enda best på Norsen. Påsa Janten passer opp en åpen treer. Til slutt hos Nygaard. Ja, det var langt to poenger. Fint det, ja, Nina Nygaard. Fields. Nei, kjempejobb av Kristine Nygaard. Å holde tunga rett i munnen med disse navnene. 30 sekunder igjen av perioden. 10-15. Å, kjempeangrep av Asker. Lekker ball fra Julsrud til Kristine Nygaard. Et skudd for Bærum mest sannsynlig. Skiller 2-3 sekunder på skuddklokk og gameklokk. Fields, fin move. Men vil seg ikke oppi. Hvem får den ballen til slutt? 3 sekunder igjen. Og det dømmes en feil. Det er urutinert, for da skal Asker skyte straffe. Det er Øverlig som får den feilen. Follestad som skal skyte 2, og da kan Asker kutte til 14-15. Ja, 13-15. Et av 2 på Øverlig, retur, stiller feilen. Og der er tiden ute etter den første perioden. Stillingen er 13-15, og vi er straks tilbake. Du ser på Bærum, så har Josefine Lindgren kommet inn igjen, og Shiba Nedi. Da er det tilbake på å starte en kamp. Jepp, jepp, jepsi peps, da er vi tilbake med de neste 10 minuttene. Follestad Hansen som sparker den ballen. Så jo på håndball i går i EM at hvis du sparker ballen med vilje, så får du 2 minutter. Det er ikke regelen her, men interessant å se. McCarthy bruker litt for lang tid der. Da er det allerede håndball etter 30 sekunder. Da var det Aske som er ballen siden det er klippet. Da er det Aske med ball igjen. Kan ta ledelsen nå, Aske, med en 3-poenger etter å ha ligget under 11-0. Der blir Fields feila i duell med Follestad Hansen. Nå er det mulig til 17-3.
17-13. Ja, Astrid kunne tatt ledelse med 3, men nå det nei med 1 poeng, men nå det Bærum som isteden foran med 4. Kristine Nygaard. Nei, den bommer hun på. Sørby plukker den. Hvem ender opp med den til slutt? Da det håndball igjen. Det var Bærum som har tida sin vei. Var det fot? Fot er fot. Fot er fot. Det er Asker Ball. Her har vi Folstad Hansen. Nygaard. Au, nesten så den går oppi. Julstrud. Ja da, det er sterkt jobba av de svartkledde. De. Se om de følger med defensivt. Nei, det er en kjempeball av Shiba. Field. Brookfield som ligger oppe I 2 poeng etter en genial passning av Shiba. Dobbelbytte Asker. Inn med 12, Josefine Traberg, hennes første appearance in the game. På ball her. Ja, bra ball movement, men gode hender av McCarthy. Kommer Bærum. Tighter. Ja, gode hender av Wilborn. Nesten så Tighter stjeler ballen tilbake. Ja, nå skjer det mye her. Mye frem og tilbake. Tre på klokka, den må skytes. Ja, den blir litt for lang. Sju og tolv igjen av perioden. 15 Asker, 19 Bærum. Ja, godt forsvarsspill her. Ja, Traberg, dobbelt igjen. Kjempeforsvar I... Vi mener opp med den. Det Traberg som til slutt får den. Og ball fra baseline. Treer, Tighter. Vi får Det vel Julsrud som får den feilen. Allas første feil. Kjappe feil for Asker jentene her nå. Og da Josefine Traberg som står for nærmere. Har vi Asker med ball. Vanskelig ball fra Julsrud. Tighter som stjeler. Finner med McCarthy. Var jo hun med ballen. Ja, den løpte feil her. Da skal vi spille med 21 av Julsrud, hennes andre feil. To kjappe feil på Julsrud og 4 lagfeil på Asker nå. Det skjedde fort. Asker har 4 feil. Og da vi I gang her. Ha step back 3. Ah, verdensklasse av Brookfields. Step back 3'er.
Klasse. Andre veien da. Den for... Igjen. Nei, den blir for lang. Og bra lest av Wilborn. Men bærer ball under kurven. Ah, klasse av Taitur. En lang toer. Og da er det 9 poengs ledelse til Værum. Tighter, step back 2. Ja, den er halvveis nedi før den hopper ut igjen. Fields. Nei, går skulder, skulder og bommer. Kan Asker kontre med fart, men roer det hele ned. To på en skutt, Josefin Traberg, retur. Det skal ikke takke. Traberg bom på den, og da roer skiballen ned til beskjed fra Ola Gravem Knudsen. McCarthy, ja, fin avslutning. Vi er plata. Godt jobba det under kurven av McCarthy, som skaffer seg posisjon, får ball og vet hvor hun har Correa. Kjempeblokk av Taitu. Kan ledelsen øke ytterligere? Ah, oh. Fin move og det blir feilet. Bra løs av Skorpen. Skorpen må logge seg litt påfaktisk der. Selvik, vanskelig skudd. Ja, det er 13 sekunder igjen på skuddklokka, så tar man et sånt skudd. Ja vel. Bra gjort av Wilborn. Ah, passningen litt for hard til Jørstad. Fields med ball opp her. Treer. Ja, klasse! Wilborn, lang toer. Der blir hun feilet, ja. Andre feil til Tøysi Perper.
Da er det bytte ut på tautet, vi kommer nummer 2 inn. Brian Holm og Julie Lindgaard skyter 2. Ja, bra lest av Selvi. Kan vi få en god avslutning på perioden av Asker da? 2.31. Åsa Hansen, 3. Der er blokk, men blåses feil. Selvik som skytter. Feiler som nummer 33, Julie McCarthy. McCarthy som får den feilen. Og styrker 2 skudd. Andre feil på... Graven Knudsen vil ha en double dribble. Men får ikke... Selvik setter første. Da har også Henry McCarthy tatt turen. Det er jo gøy. 1.35 igjen av perioden. McCarthy. Ah, klassemove av Julie McCarthy. Korpen. Og det skytes, Wilborn. Å, nesten. Minutt igjen, og da ror nok bærende hele ned. Holm som treffer der. Lite kommentatorbytte her nå. Selvik, Skorpen. Jørstad. Skorpen åpen treer. Blir for kort. Wilborn med retur. Siste skudd. Ja, blir akkurat for lang for Skorpen. 18.37 i første halvdel. Vi er straks tilbake.
Klare til bortlag dominant her i kveld. Asker et lite kick. Falt de tilbake igjen i løpet av... Brookfields og Embla Øvstebø som... som skal starte her i tredje periode for Bærum. Fields som skal sette i gang angrepet her. Skuddet. Den sitter for Embla Bøkman Østebø. Det er hennes første trepoenger i kveld. Gjørstad. Blir skjevt det skuddet der. Øvstebø. Ikke en fantastisk start for Asker i tredje periode, men der setter Nygård. Wilborn, Nygården. Skuddet der. Hedvig Follestad Johansen som går på treeren, som blir for kort. Kjempes her. Askers ball. Kristine Nygården som skal ta inbound. Wilborn. Åpen treer. Blir for kort for Kristine Nygården. Aggressivt forsvar nå av Gjørstad. Øvstebø får sett ut. Treeren sitter ikke for Brookfields. Men returen får de og setter treeren. 25 poengs forskjell nå. Trepoengsforsøk. Embla Østebø som prøver seg på enda en treer. Nygård. Prøver seg på en litt lengre toer der. Det blir for kort. Østebø. Julie McCarthy med retur. Hun har... hoppet opp en del returer i kveld. Hun har vel flere returer selv enn det hele Askelaget har totalt. Kort for Hedvig Follestad Johansen. Brookfields roter nesten bort den. Ender opp denne på Taitu, som gir en fin assist til Embla Bøkman. Hennes andre treer denne perioden. Wilborn. Wilborn.
McCarthy mot Selvig der. Juri Wilborn som ender opp en ball. Nygården. Fin passning til Selvig. Får layupen til å sitte. Veldig fin assist. Åpen treer. Brookfield skyter litt for langt. Hedvig Folstad Hansen som får returen. Nygården. Blir bra forsvar da, og fast break. Brookfield. To lette. Wilborn. Blir nesten blokk på McCarthy der. Brookfield. En vidåpen treer. Nå synes jeg at forsvaret til Asker ikke får til det de prøver på. I hvert fall fra treeren. Wilborn for lang. Retur til Winter. Feil på Hedvig Folstad Hansen. Nå bytes det for Bærum. McCarthy går av. Sammen med Winter. Og på kommer Eirin Holm. Og Cecilia Riese. Vasker, så er det Karianne Sørby som kom på, og Julie Skorpen. Feil på Bærum, spiller nummer 5. Cecilia Riese som får den. Skorpen. Dyktig trepoengskyter det. Kan være det Asker trenger nå. Selvik. Julius Skorpen som akkurat ikke setter den. Håndball. Embla Bøkman går ut. Inn kommer Shiba Ahmadi. Winter. Tre poeng blir alt for høy for Eirin Holm. For lang for Karianne Sørby der. Julie Skorpen. Velger du ikke ta den treeren? Nok så overraskende. Hadde en del åpne looks der. Har kanskje kjent på seg selv i kveld at treerne ikke sitter og velger å ikke ta de skuddene. Timeout Bærum. En nok så røff tredje periode for Asker nå. Jeg har fått til å sitte i bortlaget. Oscar
som kommer inn. Og Nina Nygården. På Bærum så det vel Josefine Traberg som kom på nå. Sterk drive. Retur på Josefine Traberg. Blir dessverre ikke til poeng. Mente Edel, Sofie Øverli. Tett forsvart fra treeren her, Eirin Holm. Nina Nygården. Det for lang. Johansen som fikk den returen. Karianne Søren i retur. Blir feilet på skuddet. Skal skyte to. Karianne Sørby treffer første. Et og et halvt minutt igjen av tredje periode. Vær på Julie Skorpen. Skorpens første feil. Det er for tett forsvar der Cecilie Riese. Fint gjort der av Shiba Hamadi. Klarer å komme mellom ballen og askespilleren. Nygården velger å starte forsvaret tidlig her. Nære på. Nesten en and one på Brookfields. Hun skal da skyte to. Brookfields har vel fått til en del fra straffelinja i kveld. Får ikke første til å sitte. Går. En av to for Field. Nygården. Takk for neste. Skriving feil på Aspen nummer 9, Karianne Sørby. Feil på Karianne Sørby. Det var vel en ulovlig screen eller noe sånt nå. .26-54, 50 sekunder igjen av tredje periode. Fin passning ut der. Den sitter ikke for Eirin Holm. Holstein Hansen som tar retur. Nære på. Retur. Karanus Sørby som har returen der.
Skorpen faker. Der sitter treeren. Hedvig Follestad Johansen. Litt for kort. 29.54 til bortlaget, og vi går straks til fjerde periode. Vi snakkes om ikke alt for lenge. Da vi i gang med fjerde periode. En rask stil av Ahmedi. Ender opp igjen på Skorpen. Prøver å se Nygården, men der kommer noen i veien. Skritt på Shiba. Føring var det vel. Skarpen. Nygården. Fint spill, men Alva Julesrud får den ikke til å sitte. Begger å roene her, Brookfield. ISO. Alva Julesrud som fikk den returen. Ahmadi får fingeren sin på den, men stopper den ikke. Og der setter Nina Nygården treeren. Skritt på Brookfields. Asker bytter. Skorpen går av, og inn kommer nummer 14, Kristine Nygården. Karabu server. Alva Julesrud. Fint gjort. Alva Julesrud som setter der. 20 poengs forskjell nå. Skal jo fortsatt litt til, men det er for all del mulig. Blir alt for lang for Edi Løvli. Nygården. For kort for Nygården. Ut kommer Titer og McCarthy. Og for Asker så er det Gjørstad som kom på. Avgår Nina Nygården. Ingevild Gjørstad er på nå. Nå er Bærum der ute med starteren sin på. Der merket vel Ola Knudsen at det ble litt trykk satt på spillerne og valgte å sette på starteren. Titer. Pull up. McCarthy med retur. Og ikke si, men feil på Askerbyen nummer 15, Ingevild Gjørstad. Feil på Ingevild Gjørstad. Askerbyen nummer 15. Fint.
Fin passning av McCarthy der til Josefin Winther. Fantastisk fin passning. Gjørstad. Blir for kort på Hedvig Johansen. Fint gjort av Brookfields. To poeng til for Bærum. 60-34 nå. 26 poengs forskjell. Vi ser Nygaard som tar et litt uvant skudd. Tett forsvart. Tighter. Kom seg gjennom med hjelp fra McCarthy, men det var vel skritt. Karianne Sørby går av. Inn kommer Selvik. Alvar Jørsen går av, og inn kommer Wilborn. Timeout. Da vi tilbake etter timeout. Wilborn som glipper den, Gjørstad har den. Wilborn. Der er Tighter raskt med å få henne opp. Ender opp med å få ballen. Tighter faker. Flink på de stepbacksene der. Tighter. Da er det feil. Feil. Bare spørsmål til 8 spørsmål til Tighter. Og Steia Tighter som som feil. Det er hennes tredje feil. Fem minutter igjen av matchen. Fint gjort av Hedvig Follestad Johansen. 36-62. Feil på Ingvild Gjørstad. Bærums ball. McCarthy blir triple teama der. Det er ikke så mye annet man kan gjøre. Man må finne en måte å deale med henne på. Fin tre der, Hedvig Follestad Johansen. 39-62. Begynner å skje ting nå, men kan være litt for lite, litt for sent. Feil på Gjørstad. Hennes fjerde feil. Satt en litt voldsom screen. Tighter fra strafflinja. Overraskende nok at den ikke sitter. Julie Wilborn som får returen. Nygaard som blir godt forsvart her.
Selvik. Wilborn. Tighter med retur. Får nesten ut enda på tighter der. Fint, fint skudd, men går ikke. Inger Ørstad. Synes det 2.41 nå. Det går bedre nå for Asker, men jeg tror at det ikke blir nok for å snu til nå med 3 minutter igjen av fjerde periode. Nå trenger vi noen treere. Har ikke god tid nå. 5 sekunder på klokka. Alt for kort for Wilborn. Mahdi, sinnssykt fin assist til McCarthy. Fin pass. Tar seg tid i feltet Bærum, og det har de tydeligvis råd til. Virker som en skade i ryggen på Kristine Nygaard. Da er det Josefine Traberg som kommer på. Steel, tighter, steel. Oi, oi, oi! Fint gjort av Eirin Holm. Dessverre bare en toer. En fantastisk fin en. Selvik. Tighter. Helt sinnssykt flink tighter på å komme seg gjennom forsvaret. Asker har ikke funnet en løsning på å stoppe henne. Wilborn skulle opp der. Blir ikke bytpoeng. Helt åpen. Edel Sofie Øverli. Fortsetter å øke ledelsen her, Bærum. Har ikke slack off, selv om det er 40 sekunder igjen av matchen, og de leder med 30 poeng nesten. Kan nok begynne å feire litt nå. Wilborn setter første straffe. To av to. Den matchen startet jo med en 11-0 ledelse til Bærum. Men det fikk Asker gjort noe med, og da virket det som at dette kommer til å bli en ganske så jevn kamp. Men i andre periode så fikk Bærum vist hva de kan få til. Og man merket fort at dette kommer til å gå til Bærums fordel. 2 sekunder igjen. Fin avslutning der.
Da kampen over. Ble litt større forskjell her enn det vi hadde trodd. Takk for en fantastisk fin kamp. Vi